Jeg har bare tatt frem det som er kanskje den kuleste appen du kan ha på mobiltelefonen din, men ikke så veldig lenge. Den varer nemlig bare under VM på ski I Falun. Det den gjør at den gir deg en mulighet til å være virtuelt til stede på arenan og følge med på det som skjer der. Så hvis jeg starter appen, så starter den opp med at jeg får opp en oversikt over de forskjellige øvelsene som foregår I dag. Og så kan jeg da velge om jeg vil gå inn på en av dem, for eksempel, det sprint I dag da. Så hvis jeg går inn på sprint, så får jeg opp skiløypa. Kan se den røde streken her, det skiløypa gjennom skogen. Der hvor altså disse løperne skal gå, dette dameløypa da, hvor de skal gå og konkurrere om ja, å kvalifisere seg I første omgang I sprinten, og så skal de gå flere runder selvfølgelig etter hvert. Og det spennende at I denne virtuelle verden så kan jeg faktisk zoome meg rundt. Jeg kan bestemme at hei, jeg vil følge med på løpet fra stadion, jeg vil, borte her på tribunen her, jeg sitter I svingen, eller jeg kan sitte meg på... på langsiden, og så kan jeg følge med på skiløpet derfra. Her ser vi deltakerne. Marit Bjørgen starter som nummer 8, 1:02, så da skal altså hun ut og løpe kvalifisering til sprinten. Vi kan følge med på alle løperne underveis her, og det artige med denne appen at hvis du går inn på skiløypa, så vil hver enkelt løper dukke opp, så du kan se nøyaktig hvor de befinner seg hen, I samtid. Det kanskje ikke mest spennende på sånne individuelle starter, hvor det litt vanskelig å få helt oversikt over hvem som leder når du bare ser masse folk rundt I løpet, men på fellesstart og sånn så det jo helt utrolig. Da kan du ordentlig sitte og følge med på hvor langt bak de og så videre. I tillegg til at du da kan se hvor de befinner seg I skogen og få oversikt ved å zoome litt ut, så kan du også gå inn og se på hvordan snøforholdene I løpet. Dette det som kalles for Connected Snow. Og hvis det da blir litt varmegrader I snøen, så vil den da skifte farge og bli rød og etter hvert gul. Det nesten som skalaen for skismøring her. Blått føre når det litt kaldt, og så det opp til påskeklister I solskinnet. Så her kan du velge, jeg tror ikke det disse skiløperne bruker, men en annen sak. Her kan du velge da å se for eksempel av temperaturen I snøen. Du kan også velge å se løypeprofilen, se hvor det bratt, hvor det går oppover og hvor det går nedover. Da zoomer jeg inn så du får litt mer inntrykk av hvor det stigninger og sånt I løypa. Og her kan du da se hvor løperne befinner seg når løpet I gang. Akkurat nå så det ikke noe løp I gang, og dermed så det ikke noe løper her heller. Men I går så fikk vi en liten prøverunde, da folk fra litt sånn odde steder I verden, med kanskje mer ørken sand enn snø, var ute og ruslet I skogen for å kvalifisere seg til å være med I ski-VM. Veldig spennende app. Du kan I tillegg til skistadion også gå inn I hopparena. Da får du litt informasjon om bakkeprofiler og forskjellige ting. Det bare å klikke på disse informasjonssymbolene. Dommertårnet, skiheisen og så videre. Får opp en hel masse spennende informasjon her. Og så kan du følge med da på skirene. Jeg har ikke sett dette her live enda, så om du får med deg noen hoppere her I svevet, det vel heller tvilsomt, men... Du har I hvert fall muligheten til å følge med på resultater, lengder, stilkarakterer og så videre. I tillegg til dette her, så kan du da gå inn her og få opp en liste over de forskjellige øvelsene som på de forskjellige dagene. Du kan bla deg gjennom det. Hvis du ser for eksempel, så går inn på en lang øvelse. 20 kilometer, 30 kilometer. Da får vi se at det litt mer... Ja, da vi på feil arena, da vi på denne arena. Da vi se at det litt mer røde streker I skogen enn det på sprinten. Her skal det altså fly sikk og sakk og rote seg bort inn I denne treklinga her, som da langrennsarenaen I Falun, som kan se fra lufta. Det veldig kompakt anlegg. Det liksom ikke sånn tvers over Nordmarka dette her. Det som å fly rundt I bjørkekratt, men de skal gå mange runder og mange sløyfer, og så kommer de da til slutt I mål, og da det Nordtug som vinner. Så det kan du følge med på her. Se at han foran alle de andre hele veien. Andre ting du kan gjøre, du kan gå til for eksempel til stadionområdet, og så kan du besøke de forskjellige sponsorene som har stander her. Vi kan jo gå inn på Ericsson sin, siden de har vært med å lage denne appen, og så vil vi se at her inne så har de sin utstilling, og her kjører de faktisk en presentasjon på en storskjerm som du kan se og høre. Det bedre hvis jeg skal bli den. Nå får jeg meg. Når du zoomer inn her, hvis du vil, så kan du se skrytevideoen I full størrelse.
Så, sånn kan du altså følge med på ski-VM i år. Den mest interaktive ski-VM-appen vi har sett noensinne.